Konspirasjonsteori, det er liksom sånn noe litt, det er noe litt rart. Fordi det er blitt noe mer enn et skjellsord, det er blitt et retorisk maktmiddel man kan bruke i nær sagt enhver sammenheng. Alle som fremmer kritikk basert på at andre forsøker å trekke i skjulte tråder kan henges ut som irrasjonelle konspirasjonsteoretikere. Men hverdagen er vitterlig full av små sammensvergelser. Og i praksis så mener vi altså noe annet med konspirasjonsteori enn at det er en hvilken som helst slags teori om en sammensvergelse. Fordi, som jeg da har prøvd å sette opp her, og det kan til og med leses, sammensvergelser er en vesentlig menneskelig intensjonell adferd. Det foregår både politisk og privat og i alle mulige sammenhenger, kriminell og hverdagslig. Det er ingen menneskelig arena for samhandling uten litt korridorprat og enkle sammensvergelser. Jo større og mer belastet eller komplisert en arena er, desto viktigere. Og det er alltid en balanse med hva man skal holde hemmelig av, hva man legger av skjulte planer eller av planer, og hvor mye man skal vise åpent. Hvor mange kort skal man egentlig vise for å oppnå sine mål her i verden? Så den typen sånn sammensvergelser, om de er kriminelle eller ikke kriminelle, politiske av ymsart, eller strategiske i jobbbyråkrati eller andre ting, det er helt alminnelig. Men konspirasjonsteori handler da om noe beslektet, men allerede ved valget av ordet så har vi sagt noe mer. Selv om når man bruker det som skjellsord, så later man som om det første også er det andre. Det er mer. Det er altså det meningstunge retoriske om en hyperaktiv leting etter skjulte intensjoner og skjulte aktører til tankefeil, til misvisende bruk av data og fantasifulle påstander om sammenhenger mellom dem. Og det kommer jeg litt tilbake igjen til senere. Litt sånn enkelt og pragmatisk og til denne typen sammenhenger som det her, så pleier jeg å skille mellom fire forskjellige typer, eller lett forskjellige typer sammensvergelser eller konspirasjonsteorier. De har til dels like, til dels ulike funksjoner, årsaker og problemer. Det første, det er altså store hendelser med to undertyper. Det første kaller jeg da type 1, mysteriet med den døde kjendisen. En hypotese med hvorfor det alltid, eller så fryktelig ofte, dukker opp konspirasjonsteorier rundt store mennesker som dør på en måte som ikke helt passer seg, for eksempel av bilulykker i fylla, av en sjåfør som burde ha klart å holde seg edru, eller noen som blir skutt, eller noen som dør veldig beleilig for andre, det er at det kan ikke være noe så enkelt. Altså, vi kan ikke ha noen enkle, små, banale årsaker. Det kan ikke være så enkelt som at det er vanskelig å kjøre i fylla med 2 i promille og 140 km i timen i svinger. Det kan ikke være årsaken til sånne store hendelser. En enkelt fanatisk mann med en rifle eller en pistol eller noen barbiturater, det kan ikke være årsaker til store. Det må være noen store hendelser bakom. Og ingen er egentlig helt immune mot det i utgangspunktet. Umiddelbart etter at JFK var død, så skal Robert Kennedy ha spurt CIA-direktøren om han stod bakom. J. Edgar Hoover skal ha vært fullstendig overbevist om at det var russerne som stod bakom, og var da oppsatt på egentlig å passe på at ikke det kom for høyt ut av granskningsrapporten, fordi det ville jo kunne medføre at man måtte ta noen stormaktspolitiske, veldig ubehagelige beslutninger. Og var det så enkelt som at den ikke helt mentalt velbalanserte sier han, som ingen tviler på, skjøt, var den eneste som skjøt? Stod virkelig en enkel vinningskriminell som James Earl Ray bak drapet på Martin Luther King? Og så videre. Da John Lennon ble skutt, sirkulerte ryktene om at president Reagan, FBI og CIA sto bakom drapet i årevis. Ryktene nok først og fremst blant Lennon-fans. Det er mye mer pirrende og mer tilfredsstillende om det står en plan bakom store hendelser. Vi så det igjen med Michael Jacksons død. Vi vil gjerne ha en orden i tilværelsen, at store hendelser har planlagte store årsaker.
Men vel å merke, det en hypotese om at det en et vesentlig bidrag til konspirasjonsteorier av denne typen og på dette nivå. Vi har ikke egentlig fått gjort noen veldig gode undersøkelser av det. Men vi har altså en ofte berettiget mistanke om at ikke alle mennesker like snille, og spesielt så tror vi gjerne at makt korrumperer. Pussy nok. Daglig nyhetsripp har en tendens til å bekrefte slike virkelighetsbilder. Og det mer enn nok av tilfeller der historien har bekreftet at større krefter står bakom drap på personer som de har opplevd som ubehagelige, og som vi kan trekke veksle på når vi lager den typen teorier. Neste typen store hendelser en litt andre, litt større systematiske. Gode konspirasjonsfortellinger om store hendelser kan si for eksempel enten at en stor hendelse alle vet om ikke fant sted, eller at det fant sted av andre årsaker enn man tror, eller at det ikke var helt som de ble beskrevet. Det best kjente eksempelet på en sånn stor hendelse nå om dagen muligens 11. september 2001, hvor det enten da ikke var noen fly involvert i det hele tatt, eller det i hvert fall ikke hadde noe viktig å si for at noen bygninger raset sammen. Det var det helt andre og mye mer mystiske årsaker til, som alle kan se med sitt nakne øye når man ser på en videosnutt fra YouTube, men som pussy nok ingen av de som gransker det klarer å se når de gransker det ordentlig. At hendelsen ikke fant sted kan være i helt bokstavelig forstand, som når noen hevder at hele månelandingen var en gedigen bløff. Men det kan også være en mykere variant, som når noen hevder at det ikke var noe holocaust, men da primært mener at holocaust var mye mindre i omfang og mye mindre intensjonelt. Da skygger vi også over i den typen konspirasjonsfortellinger om store hendelser som hevder at for så vidt fant nok denne hendelsen sted. Men den så annerledes ut og hadde helt andre årsaker enn hva som allment akseptert. Den gode detektiv kan lete seg frem til dette. Den våkne amatør kan se det på YouTube. Det bare de lukkede og godt betalte ekspertene som ikke ser dette når de tilsynelatende gransker. For eksempel så kan man jo da foreslå at det var Illuminati som stod bak den franske revolusjonen, eller at det var jødene som stod bakom Første verdenskrig, og for så vidt 11. september og det meste annet. Og årsakskjedene som blir presentert, de avviker da veldig gjerne sterkt fra hva vi ellers mener å vite med bakgrunn i historiske og tekniske undersøkelser. En anerkjent forsker har for eksempel i fullt alvor foreslått at det var en skjult klikk med okkultister som ved hjelp av sine ritualer forårsaket spiritismens frembrudd og suksess i USA på midten av 1800-tallet. Det var rett og slett en okkult virkningskraft bakom. Det var det nok også gjerne i enkelte av de litt større andre konspirasjonsteoriene. Systemkonspirasjonsteorier på en måte veldig enkle. Hvis dere lurer på hva pilletrillene med dollaren der så skjønner alle det nå. Det Big Pharma, ikke sant? Systemkonspirasjonsteorier kompliserte, men likevel enkle. De mer omfattende definitivt enn de enkleste hendelsesteoriene. Men i hovedsak så dreier det seg om en enkelt, mer eller mindre skjult og nok så ond gruppe som gjerne bedriver renkespillet sitt ved å infiltrere eksisterende organisasjoner. Det kalles gjerne en antisubversjonsmyte, som jeg kommer tilbake til. Det til dels denne undergravingen ved hjelp av infiltrering som middel, men først og fremst det mer omfattende målet som skiller denne typen konspirasjonsteori fra enkle hendelsesteorier, men som en del hendelsesteorier skygger over i. Målet som regel å ta kontroll over et system. Finanssystemet, et land, eller hvis vi nå holder oss på det veldig enkle og ser på lustige bletter, hele verden. Og eksempler på hvem som står bakom, de varierer da gjerne fra, hvis vi skal være skikkelig retro, kommunistene, noen som husker dem, finanskapitalen, til jødene og frimurerne som pusser nok da på tross av eldre alder lever like godt ennå. Disse teoriene de inkorporerer ikke bare gjerne, men nesten med nødvendighet hendelseskonspirasjonsteorier, fordi hendelseskonspirasjonsteorier det som vekker oppmerksomhet, det det som en hendelse som må forklares og som gir anledning til å fremme ideologien i systemkonspirasjonsteorien for nye lyttere. Under systemkonspirasjonsteorier kan vi også inkorporere de enkleste variantene av en type teorier som
nyter stor popularitet nå om dagen, at for eksempel vaksiner og moderne vitenskapsmedisin kun oppfunnet av Big Pharma for å svindle mennesker for penger og helse og det ene med det andre. Siste type konspirasjonsteori, det litt mer komplisert. Superkonspirasjonsteorier. På en måte så det bare en mer omfattende og litt mer sånn komplisert variant av systemkonspirasjonsteorier. De har gjerne delvis samme type mål som de mer omfattende systemiske konspirasjonsteoriene. De vil for eksempel veldig gjerne ha verdensherredømme. Og i likhet med systemiske teorier så inkorporerer de alltid også hendelsesteorier. Det en type altforklarende teori om verdens elendige tilstand og historiens ubehageligheter, fram tilbake til Atlantis, eller til Babylon, eller til Edens hage, eller en eller annen urtilstand i historien hvor ondskapen trer inn. Det som skiller superkonspirasjonsteoriene fra systemkonspirasjonsteoriene, det at superkonspirasjonsteorier bygger inn en lang rekke ulike systemiske og hendelsesorienterte teorier på en litt uoversiktlig og komplisert måte, slik at selve den styrende konspirasjonen blir mye mer utydelig. Det ikke nødvendigvis like klart hvem sammensvergelsen For all del, vi tar gjerne med jøder, men altså sånn, kanskje ikke alle jøder, og kanskje de ikke klar over sin rolle i det, de fleste av dem. Kanskje det bare noen av dem som da egentlig romreptiler, som egentlig den virkelig styrende delen av konspirasjonen som virkelig står bakom. Det lag på lag på lag med bedrag og uklarheter i hvem som står bakom. De sitter enda mer usynlig på toppen et eller annet sted og manipulerer dem som står lavere i sammensvergelsens hierarki. Så når du har avslørt den, så det alltid en ny hemmelighet bakom. Og det du har avslørt kan jo da vise seg å være bare skalkeskjul for noe mye mer komplisert og annet. Hva slags funksjoner har dette her da? Jo, som dere sikkert har skjønt, de som ikke hadde skjønt det fra før. Konspirasjonsteorier ondskapsmytologier. Det fortellinger om hvordan kjipe ting kommer til å skje i en verden som ikke fortjener det. Det teodiseer som setter ting inn i meningsfylte beretninger. Og ja, hovedfunksjon 2, det også underholdende, fascinerende fortellinger, fordi hvis ikke det gode fortellinger, så det ikke gode myter. Og de selger ikke bøker. Og så gir de en elitefølelse. Jeg skal si litt om disse her etter tur. Teodiseer, altså why bad things happen to good people. Det en forklaring av hva som skjer med verden, eller hvorfor en spesifikk hendelse inntraff, som gis i en narrativ form. Det fortellinger med aktører som gjør ting, fordi det sitter bedre og virker mer overbevisende, en mer levende, naturlig måte å formidle ting på, som passer bedre til menneskets måte å forholde seg til informasjon på. De fungerer både på gruppenivå og individnivå. De forklarer både kollektiv og individuell følelse av å være berøvet legitim makt og innflytelse over egen tilstand. Og de forklarer den øvrige urettferdighet man føler seg utsatt for, både som individ og som gruppe. Og i den sammenhengen da også en mobiliseringseffekt for gruppe. Dette det de gjør mot oss. Da må vi sette oss sammen og ta igjen på et eller annet vis. Det så enkelt? Ja, det nok hovedfunksjon. Så sliter jeg litt mer med å knytte for eksempel alle hendelseskonspirasjonsteorier knyttet til teodisé. For eksempel så synes jeg at det nok kan virke som om Flat Earth Society har helt andre årsaker til å mene at månelandingen aldri har inntruffet. Her konspirasjonsteorien mer en refleks, en mer en refleksiv bortforklaring for å beskytte verdensbildet. Altså det klart, har vi landet på månen og de bildene ekte og sånt nå, så det vanskelig å opprettholde en flat jord. Og det også et viktig moment og en vesentlig funksjon i mange pseudovitenskapelige og mer eller mindre religiøse konspirasjonsteorier. Sammensvergelsen forklarer hvorfor de egentlig har rett likevel, på tross av at all forskning viser noe annet.
For eksempel den nye germanske medisin og andre herligheter, hvor vi kan inkludere en del antivaksinasjonsbevegelser. At propaganda i Østblokkland fant månelandingen hard å svelge var nok mer en måte å fordøye skuffelse I en beslektet form av hvorfor vidunderlige ting skjer andre enn dem som fortjener det mest, enn å forklare veldig kjipe ting. Og politisk strategisk, selvfølgelig. Det to ulike hovedretninger her som jeg ikke skal gi så veldig mye plass I konspirasjonsteorianalyse når det gjelder innhold og funksjon. Jeg kaller dem symbolisme og realisme, jeg skal bare feie fort over dem. Det til dels overlappende med liberal versus marxistisk. Symbolisme har etter det skillet vært den dominerende grenen innenfor konspirasjonsforskningen, og vektlegger for det første det symboliske innholdet, hvordan det kommuniserer innad og mellom grupper, og for det andre konspirasjonsteorier som patologiske symptomer på perifere gruppers problemer, formulert da I mytens symboliske språk og former. Realisme, derimot, fokusere på maktens sentrum og konspirasjonsteorienes rolle I politisk undertrykkelse. Symbolisme stiller spørsmål som hva mener de og hva betyr det? Hvordan inngår det dette her I verdensbildet dette? Mens realisme stiller spørsmålet hvem tjener egentlig på det her? Og svakheten ved en del av den tydeligste såkalte realismen, det at den slutter der også. Altså hvis konspirasjonsteorien tjener noen som ikke fremmer den, så det de som ikke fremmer den som egentlig har fått de andre til å fremme den for å tjene deres interesse, så at den ender opp I en sirkulær konspirasjonslogikk. Realismen ofte politisk aktivistisk, enten fra høyre eller venstre sida, og det en posisjon som ofte blitt angrepet da nettopp for å være konspirativt anlagt. I praksis så det meste av forskningen når det gjelder retning på dette her ikke... sånn at den enten eller, den både og prøver å overskride sånne enkle skiller. Det ingen reell dikotomi. De aller fleste analyser som handler om politiske konspirasjonsteorier, de tar for seg begge deler, både mening og maktpolitikk, fra ulike vinkler. Hvordan forklares det at fæle ting skjer I sånne sammenhenger? Jo, som Vassnes var inne på her, vi veldig gode til å se til mønster, vi mennesker. Vi en sånn hyperactive agency detection. Og konspirasjonsteorier og konspirasjonstenkning kjennetegnes ved at man søker I bevisste intensjoner for å se etter årsaker til ting. Fordi bevisste intensjoner om noe negativt tolkes som uttrykk for innerste vesen, så blir det fort til at det onde menneskers onde planer som står bakom kjipe ting. Det går sammen med noe som en amerikansk postmoderne litteraturviter, noen som kjenner piggene stritte nå, som heter Tim Melly, har kalt for agency panic, som et veldig godt uttrykk. Det et idealisert bilde av, her har vi et idealisert bilde av individuell autonomi, som møter en virkelighet der det blir oppdaget at, filleren, jeg har ikke noe særlig effekt på verden, jeg bare ett menneske midt I en strøm av masse andre mennesker, og det komplisert. Så vi har en idé om at jeget selv bør være robust, aktivt og veldig maskulint. Altså det jeget som bygget Vesten og oppdaget Nordpolen, det idealet. De fleste oppdager at det ikke helt så enkelt. Frykten for og kritikken av massesamfunnet og alle I saueflokken da en gjenganger I konspirasjonslåret. Som jeg går ut fra at de fleste som interessert har fått med seg. Sammensvergelsen en slags trøst, samtidig som det en trussel. Det det minste noen sterke viljer som har gjennomslag og som bygger verden. Nedturen selvsagt at de egoistiske og ødelegger dine muligheter til å gjøre det. Det noe tidvis nok så fascinerende retromaskulint og panisk homofobt over deler av det. Jeg har en kollega som heter Mathias Gardell som har undersøkt dette her I amerikansk høyreekstrem odinistmiljøer. Som har en sånn paradoksal dyrking av den sterke muskelkroppen, som nok så homoerotisk, samtidig som det en panisk frykt for andres penetrering av rasen,
kvinner og sinne, men også mer allment. Og det nesten som man kan bli freudianer, men heldigvis ikke helt. Når McVeigh og andre da snakket om tankekontrollimplantater som penetrerer dem analt. Og når man først inne, det det som det kjipe med sånn der freudiansk symbolikktolkning. Altså når du først inne i det, så har du ikke noe problem med å se flere paralleller. For eksempel denne paniske angsten for nanochips som penetrerer huden og som kommer inn og som så penetrerer viljen din og kontrollerer både tanke og kropp. Jeg for øvrig... Et av de sikreste tegnene jeg bruker hvis jeg skal finne ut på 2 sekunder om en eller annen e-post som er sendt til meg om en eller annen behandling er juks og fanteri, eller om det noe jeg skal bruke mer enn 10 sekunder på, inneholder de første 2 setningene ordene nano eller kvante. Men konspirasjonsteorien forklarer da verden slik den blir oppfattet. Konspirasjonsteorien blir en slags religion, superkonspirasjonen, og de omfattende systemkonspirasjonsteoriene er totaliserende. Hvor intensjon og plan erstatter tilfeldigheten, og i de mest omfattende konspirasjonsteoriene, et manikeisk verdensbilde, der vi har altså en sånn todeling med onde krefter i skjul, kjemper mot den sårbare godheten. Og et eksempel på dette her, det en bestemt variant som vi har hatt med oss og som har hatt politiske konsekvenser i mange runder. Subversjonsmytologi. Som altså tanken om at ondskapen viser seg ved at den infiltrerer viktige samfunnsinstitusjoner. Den har en lang forhistorie, men den blir først synlig nå. Den i besittelse av hemmelige midler til å ta kontroll over andres tankeliv og handlinger. Og når de først blir synlige nå for alle andre enn de som virkelig har vært interesserte, så det fordi de vokser stadig i omfang, og det på en måte siste muligheten vi har til å ta dem før de knekker alt som hellig. På den måten så blir den veldig sterkt beslektet med dommedagsforestillinger. Det et populært element i endetids- og vendetidsfantasier, at det siste sjansen, det mobiliseringsfortellinger til andre. Og vi har da gode eksempler på dette her gjennom historien, gjennom kampen mot hekseriet, mot frimurerne, mot jødene, kommunister og satanister. Som da det siste det jeg har jobbet mest med. Og det har en funksjon altså sånn i den sammenhengen for å... gå tilbake igjen til denne sliden, altså sånn dette med elitefølelsen. Altså denne heroiske kampen mot urettferdigheten, hvor den edle sannhetens og godhetens riddere står i kamp mot det ytterste mørket. De de få som opplyste, og som virkelig har skjønt hvordan verden henger sammen, og det siste mulighet til å komme videre. For eksempel... de veldig meget skuffende, ikke demonstrerende kreftene her utenfor. Hva det min meget tvilsomme bloggervenn kaller dem? Knasende nøtter. Som klister plakater mot influensavaksiner og bannerkampanjer mot chemtrails langs Europaveien og klistermerker mot New World Order, men altså ikke orker å gå opp til Chateauneuf og demonstrere. For si som en dommedagspredikant sa, han kom ut av bomberommet der han hadde ventet sammen med menigheten på at verden skulle gå under, og i stedet for å komme ut til rykende ruiner etterpå, så møtte han journalister med en skog med mikrofoner som spurte han hva han følte nå. Han sa at ja, her skulle det bare vært rykende ruiner, jeg må si jeg meget skuffet. Ja, hva galt? Ja, hva det som riktig? Altså, for all del, det ikke så dumt å være kritisk til samfunnsmakter og skeptisk til myndigheters vilje og til storkapital og til politiske ytterligheter og middelmådigheter og middel og andre ting, for all del. Men når vi kaller det konspirasjonsteorier, så det altså fordi det noe mer sånn formelt galt. Det et eller annet som har stoppet opp. Og da det... litt sånn i rangert orden og tilfeldig satt opp i all hast. Logiske brister og slutningsfeil, som jeg mener et nødvendig kriterium for at vi skal kalle det konspirasjonsteori. Så det forkvaklet epistemologi og psykologi, som
veldig ofte, muligens oftest. Og så det ødeleggende konsekvenser, som jeg mener et mye mer sjelden foreteelse. Det veldig vanskelig å se hvordan folk som tror at prins Charles stod bakom drapet på Lady Di har ødelagt så veldig mye for samfunnet eller andre, enn de som da selvfølgelig blir anklaget. Det på en måte fattigmanns kognitive kart, som en annen postmoderne litteraturteoretiker har kalt det. Grovt forenklet virkelighetsbilde, en fortegnet virkelighetsforståelse som gjør det vanskeligere å handle på en måte som reelt sett effektivt. Men det kan ha høyst reelle skadevirkninger. Og blant disse feilene vi finner, skal vi se når jeg prøvde å dele opp i noen få lister her, det kunne vært mye lenger. For eksempel sirkulær argumentasjon, som på en måte en av de mer definerende tingene når folk snakker om konspirasjonstenkning, så det at det som blir brukt som bevis mot, blir inkorporert i argumentasjonen for. Min favoritt fra jeg drev og jobbet med satanisme-konspirasjonsteorier var altså denne store myten om de fæle barneoffrene satanistene, hvor det ble påpekt en masse steder hvor, rundt omkring i verden og hvor satanistene hadde gravd ned offrene sine. Ja, så har man gravd da. Nei, fant ingenting. Og hva det bevis for? Ja, skal vi se, politiet som grov var med på sammensvergelsen. De var så godt inne i dette her at de rakk å fjerne likene på forhånd, sånn at de måtte ha noen på innsiden av gruppen som rapporterte videre, og så videre. Jeg mest imponert over hvordan de klarte å få til det i Sverige, på en gravning de gjorde der midtvinters i en av de vintrene før det begynte å bli virkelig mildt, hvor det ikke var spor etter graving fra før av. Det var ganske imponerende at de klarte liksom sånn da å komme ned og så få frosset på plass jorda sånn i tidsnok. Umulige forventninger. Fra en ikke helt tilfeldig debatt jeg har vært med på. Altså, de sier at Federal Reserve ble konstruert for å unngå økonomiske kriser, men, og dette beviser at det ikke er tilfelle, det har vært økonomiske kriser etterpå. Wow! Dermed så må Federal Reserve nemlig ha hatt en annen hensikt, nemlig skape krisen egentlig, for eksempel. Så har vi den vanlige da, appellen til befolkningen, pussy nok for noen som da ofte mener at det å være kunnskapseliten som en av de veldig, veldig få som har innsett det, så dukker det opp. Altså sånn 25% av befolkningen tror at, eller over 50% hvis du skal virkelig ha det, tror at JFK ble drept av flere enn Lee Harvey Oswald. Jaha. Og deres spesialinnsikt i denne hendelsen hva da? Ja, nei, de mener det. Åja. De mener det, ja. Så har du den reverserte varianten, hvor du har kunnskapselite. Det bare 25% av befolkningen som innser at. Heads I win, tails you lose. Autoritetsknepe. Jo, Peter Duesberg, eller ekspert X, sier at ja, altså Peter Duesberg, som var en fremstående ekspert på retrovirus, benekter at HIV har noe med AIDS å gjøre. Nå var det noe sånn kjedelig nok at Duesberg ikke har arbeidet med HIV, at han forlot feltet for lenge siden, og det finnes tusenvis av andre forskere, og hauger med forskning som demonstrerer forbindelsen konklusivt. Men vi har en ekspert her som sier det, fra en e-post jeg fikk om 11. september en gang, arkitekter og ingeniører består av for sannheten om 11. september består av så mange ingeniører. Jeg tror det i underkant av eller nær halvparten av det antallet sivilingeniører som NTNU utdanner i året. Jeg vet ikke helt hvor mange arkitekter vi utdanner i året, men det noe færre.
De mener at dette, og mener virkelig Dyrendal, at alle disse ekspertene kan ta feil. Ja, det var det der med alle de andre ekspertene og de som faktisk har jobbet med det, som ikke mener dette da. Men det litt da relatert til en jeg kommer tilbake til her. Du har en ekspert, og du velger den eksperten, uansett hvor lite representativ vedkommende er. Så har du den klassiske varianten som noen av oss har vært med på noen ganger. Dette sier du bare fordi du del av sammensvergelsen. Altså man beskylder kritikerne for å være del av sammensvergelsen, for hvor ellers skulle de være kritiske? Alternativet er å klage over at du blir forfulgt om du blir kritisert. Det en heksejakt. Og så jeg som trodde at heksejakt hadde noe med henging eller bålbrenning å gjøre, og ikke å involvert tortur, og ikke sånn, ja, men jeg tror du tar feil. Stråmannsargumentasjon. Argumentere mot forvrengte varianter av en teori eller en observasjon. For eksempel når det gjelder konspirasjonsteori, og tatt fra en ikke helt tilfeldig bok, jeg hadde en illustrasjon om bakom her. De som ikke tror på konspirasjonsteorier benekter at det finnes intensjoner og sammenhenger, og mener at alt er tilfeldige sammentreff. Nei. Usammenhengende og selvmotsigende. Jeg har alltid lurt litt på den der, som vokalisten i Judas Priest kommenterte om backward masking. Altså hvis man har muligheten til å ha hemmelige, skjulte og ekstremt effektive budskap i musikk, når man plasserer dem inn baklengs, hvorfor skulle man da velge å få folk til å ta livet av seg eller dyrke djevelen, og ikke få dem til å kjøpe flere album i stedet? Kjøp en til din mor, en til din far, en til din søster, en til din bror. Og det en øvelse å lese, spesielt i mer superkonspirasjonsteoretisk litteraturen, fordi det veldig sjelden du kan lese et fullstendig avsnitt uten at vedkommende da har revet beina under første setningen i løpet av avsnittet. Epistemologi, altså det vanskelig å finne dokumentasjonen. Dette her på en måte et av argumentene i konspirasjonstenkningen og omfattende. Altså, virkelig aktører og sann kunnskap skjult bak bevisst tåkelegging og maskespill. Derfor kan du ikke stole på noe folk forteller deg. Derimot så må du jakte på anomaliene. Du må se på hva som ikke passer inn i bildet, og du må finne fram til dem. Til gjengjeld så kan du da velge å se bort fra alt det som passer. Fordi det det eneste som muligens sant i det som du får presentert av det offentlige. Det det som ikke passer. Og når de establishment da nekter å anerkjenne bestemte påstander om kunnskap, så det fordi disse nye sannhetene truer deres egen interesse og deres egne mål. Derfor vil de også undertrykke dem for å forsvare seg selv. Og det en gjennomgående mistanke som vesentlig for den kognitive stilen i omfattende konspirasjonsteorier. Og det forklaringen eller del av forklaringen på hvordan og hvorfor konspirasjonsteoretikere forsvarer teoriene sine mot testing, på tross av at påstandene som regel tydelig empiriske. Det fordi testing selvfølgelig ikke vil foregå på rettferdig vis. Du har Christians alternative forskningsstrategier. Vi kan ikke bruke de anerkjente metodene, fordi de gir ikke resultater, eller de gir ikke riktige resultater. De gir bare konspirasjonens resultater. Tunge interesser vil undertrykke gale resultater. Men det da interessant nok en mistanke som retter seg først og fremst i en retning mot etablerte miljøer. Maktsentra med mulighet til å utdefinere andre. Og siden det mainstream gjør nærmest per definisjon suspekt, et cover-up av skjulte sannheter, så det også nærmest per definisjon slik at påstander og teorier som blir avvist av mainstream kan være viktige kilder til ny innsikt. Og det forklarer noe av det som da blir kalt for crank magnetism i sånne sammenhenger. Hvis du først tror på en konspirasjonsteori, så det mye lettere å tro på mange flere av dem. Og det selvfølgelig når du først i gang med den mistanken, så desintegrerer en del av tilliten til at noe av det du blir fortalt sant, og de som forteller det som du da ikke lenger stoler på, til gjengjeld så det veldig mye annet som kan være interessant, fordi hvis ikke det var noe i det, så ville jo ingen bruke tid på å argumentere mot det, ikke sant?
Dermed så det sånn at det holder lenge å finne småting, anomalier, plukke potensielle motsigelser eller alternative tolkninger I den offisielle historien, og de undersøkelsen den basert på. Kombinert med mistenkeliggjøring, selvsagt. Onkelen til X var med I Y, og X var også frimurer. Hvis jeg har lagt inn en liten bit her, ja, ikke helt ennå. Cherrypicking. Tankesettet kan også uttrykkes mer sånn spesifikt som cherrypicking, altså det å plukke de resultatene som passer. Alt som tyder på noe annet fabrikert av sammensvergelsen. En av mine favoritter der, det jo I utgangspunktet en med et fagfelt som ikke ligger så fryktelig langt fra mitt, selv om jeg kommer til å benekte dette hvis jeg blir stilt spørsmål om det. Teologen David Ray Griffin. Et fjell av undersøkelser rundt 11. september, og jeg har lest en del av det Griffin skriver, og det nok så systematisk at ja, men det som ikke tyder på det jeg sier, det bare fabrikert av sammensvergelsen. Alle de andre, de med på det. Så der gjør de en feil, og da glipper liksom sånn det at de ljuger gjennom. Så plukker jeg den feilen for å vise det andre. Man behøver ikke lage noe som ligner en normal gjendrivelse, man bare ser bort fra det man ikke synes passer. Og hvis alt annet enn det du liker laget av sammensvergelsen, så kan du jo velge å se bare på det som passer fra det du leser. Klippe sitat og data ut av sammenheng. Det en snål ting, altså sånn de kaller seg jo gjerne skeptikere. Det en ubalansert og hyklerisk hyperskepsis til alt som ikke passer med en forhåndsteori, men totalt mangel på krav til bevisføring for egne påstander. Så det sånn veldig for egenregning og litt sånn hjertesukk, etter å ha holdt på noen år med konspirasjonstenkning. Konspirasjonsteoretikere påstandsmaskiner. Det deler de med veldig mange innenfor pseudovitenskap. Det ikke bare shotgun-argumentasjon, som en kritiker kommenterer, der man pepper publikum med tilsynelatende empiri, som angivelig skal støtte opp om teorien. De dikter også fryktelig gjerne opp informasjon som rett og slett galt. Kirkemøte I Nikea forbød og ødelatt en masse hemmelige evangelier. Det finnes ingen bilder av flyvere fra Pentagon. Koppemaskinvaksinen var basert på en urelatert sykdom og hadde ingen annen funksjon enn å drepe, og så videre, og så videre, og så videre. Og det, du kan ikke stole på et ord som kommer opp, altså sånn referansetunge ting med noteapparat og diverse elementer. Du nødt til å gå etter hver minste lille datapåstand, omtrent som å lese Dan Brown. Hvis det kommer en tydelig empirisk påstand om noe, så det et eller annet galt, men nesten alltid. Og det er det slitsomme med konspirasjonsteori og skulle på en måte inngå I noen slags form for dialog eller diskusjon. Det at du blir peppret med så mange påstander, hvor det så mange av dem, som så tvilsomme, at du kommer nesten aldri forbi det første avsnittet før du har skrevet en bok. Og det litt vanskelig å få til. Skadevirkninger. Jo, de angriper allerede skjør tillit I samfunnet, og kan gjøre kollektiv handling og beskyttelse vanskeligere. Spesifikt da, altså antivaksinasjonsbevegelsen, som svekker vaksinasjonsraten med bablingen sin, og ødelegger for flokkbeskyttelse med direkte dødsfall som resultat. Det ikke så ofte, men det noen ting som faktisk såpass ille. Det kan bidra til mobilisering til aktiv og aggressiv handling. Det sjelden, men vi har nok så ubehagelige eksempler på det. For eksempel Oklahoma-bomben og diverse høyere ekstreme angrep på amerikanske jøder. Vi har heksejakter og pogromer, ulike former for moralpanikker som veldig ofte relatert til konspirasjonsteorier. Paradoksalt nok, men da mindre ille, så kan det også medføre handlingslammelse, apati og en sånn konspiranoid innadventhet. Og det på en måte the upside til enkelte av de mer ekstreme politiske miljøene som involvert I konspirasjonstenkning. Altså, hvis du overbevist om at SOG, sionist-okkupasjonsregjeringen, har nesten total makt som gjør at alt går galt og de kan kontrollere både samfunn og individuelle sinn og de kontrollerer alle institusjoner rundt deg og det nesten ingen som har innsett det. Hva gjør du for noe da? Og det sikkert infiltrert gruppa du medlem av og hva gjør du for noe egentlig da? Nei, som min gode kollega Mathias Gardell sa med eksempler på det
Nei, det ikke noe rart dere ikke vet det. Det vet ikke de heller. Og dermed så ender det opp med at gutta sitter og berundrer musklene til hverandre i bastua og drikker øl og ser Rambo-filmen for 14.000. Gang. Mens valkyriene lurer på når de skal begynne å vise, vise litt mer oppmerksomhet til dem. Og det kanskje ikke det verste resultatet for noen av oss andre. Takk for meg.